Hej och välkommen tillbaka igen till en ny video här på kanalen min och till en ny ryddevlogg. Nu är det extremt länge sedan jag har lagat en ryddevlogg. Ja, hur tiden gick, det har gått till skola, jobb och andra ting. Så nu ser jag verkligen fram till att jag har möjlighet där till att fullföra dina ryddingar här. För som sagt så vinter jag för... Ja, nå er jeg ikke helt sikker på hvor lenge siden, men jeg begynte i hvert fall å rydde på Konbari-metoden, som er da, eller magisk opprydning, som er at man skal gå inn på hver kategori i, på en måte, det kategorisert hva du skal rydde, og rydde gjennom hele den, og så er det det som gir deg glede du skal beholde, og ja. Og så ender det opp med at jeg etterpå skal organisere alt, og på denne måten her så skal jeg da få det mye lettere, og et veldig organisert liv. Så om du ikke har sett de andre ryddevideoene, så kommer jeg til å lagre den ryddevlogg-lista, for jeg har en spilliste på den, oppe i hjørnet her, så det er bare å se den hvis du ikke har sett det, fordi nå er det en eller to ryddevlogger igjen, før jeg skal organisere og komme med en roomtour, for det er på en måte avslutningen på det her nå. Så jeg tenkte egentlig rett og slett å begynne. I dag så skal vi gå gjennom kategorien hobby, og jeg er litt usikker på om jeg kommer til å dele denne videoen her i to, eller om det kommer til å være en. Og det er rett og slett fordi hobby inneholder da på en måte alle hobbyene dine, som du skal ta kategorisert vis da. Så jeg tenker egentlig at vi skal bare begynne med første, som jeg tar... Jeg skal ta og vise dere hvor jeg har... på en måte litt av hobbyen min. Her inne så ser det ut som det er litt kaos, men ja, dette her nå er på en måte en slags bod. Liksom varmepumpetank og en dekkskjell på varmepumpa som er her inne. Det her nå er pappa sitt, så jeg kan ikke røre så veldig mye på det. Flytte litt på det kanskje, sånn at jeg kommer til, for her inne har jeg litt av hobby, så vi tenkte det første vi skal gå gjennom er strikking, så jeg tenker egentlig bare ta alt ut herifra og flytte inn på rommet mitt, så vi kan rydde der, for her er ikke det mye plass, og det skal ut av den normale plassen sin. Og strikking resulterer i garn, og det her nå er rett og slett det av garn jeg har. Det er litt fra litt uferdig prosjekt, og egentlig så er ikke jeg sikker, så jeg tenker egentlig bare få alt over der, og sorterer det kanskje litt. Sånn ser da situasjonen ut nå. Egentlig så er dette her nå restingene av påbegynte prosjekt, eller prosjektet som er ferdig. Jeg har blant annet litt sånn babyull her. Jeg har rett og slett strikket litt sånn babyklær for familiemedlemmer, så der har vi i hvert fall restingene fra det. Her er noe Dale Freestyle, og det er jeg faktisk litt usikker på hva jeg har strikket, om det er teppet som jeg har strikket, hvor jeg har hatt til overs. Jeg tror nesten det, siden at jeg vet at jeg har strikket et babyteppe i den fargen her, så tror jeg faktisk at det er det, og det har vært to hele nøste til overs. Her så tror jeg at det var at jeg strikket Marius lue til bestefar i julegave, og det er resten av det. Og her har jeg da strikket, eller det er sånn, jeg har forresten oppskriften på den. Det er en sånn, bare en sånn pakke mamma kjøpte med hvor man kunne strikke sånne julekuler. Så der er på en måte tråden å fylle. Så har jeg noen garn her, så jeg er litt usikker på hvor det kommer fra. Om det har vært pute jeg strikket eller noe, siden at det er såpass tjukt. Så har vi restene fra trådrester med sånn her som er brukt til å strikke pute til en pappa som har i båten. Fikk julegave i fjor, var det vel. Her har vi da litt garnnøste fra en klumpelumpe genser jeg kjøpte, pluss da den tugget her som jeg må få opp. Her har vi også litt til overs dalfolk, og dette her tror jeg også er strikket et genser. Og etter den babyutklær tror jeg av dette her nå, og så er det da litt sånn restetråd fra ingen annen genser som er klump-lumpe. Og så har vi da alt annet som jeg ikke vet hva er. Så har jeg her hvor jeg strikket en lue en gang. Så har jeg også litt sånn tråd og utstyr til å lage sånne smukkeholdere.
som jeg en gang hekla, som jeg ikke hekla lenger. Her har vi prosjektet jeg har nå, det er dette teppet her, så da er det oppskrift av den. Den kan gå der, den blir, og er det jeg holder på med akkurat nå. Så det her nå er på en måte borte der, eller strikkepinner og litt sånn knapper og sånn som jeg har til overs. Så her er det rett og slett å, jeg tror jeg prøver å finne ut av om jeg kan lage noe ut av det som er her, og hva jeg eventuelt skal lage, og sette opp en plan for det. Og kanskje på en måte fokusere på å bruke opp her, akkurat denne haugen her. Så jeg faktisk litt husker på en måte hvordan jeg skal gjøre det, siden at det er masse rester, og jeg skal se hvor mye det har vært. Men det er i hvert fall det, og her har jeg også noen oppskrifter som er printet ut på litt ulike ting, så vi får se hva det blir. Det er masse poser, så jeg tror jeg skal legge nøstene som hører sammen i en pose hver. Det har jeg forresten gjort fra før her, og her er jo litt sånn lapper, så jeg tror egentlig kan bare kastes, og det er i hvert fall hva som var oppi der. Så her er dina til overs. Ok, da ser det ut som jeg har fått litt orden her. Jeg har skrevet opp så jeg skal lage kluta, grøttkluta til pappa av restene der. Så har jeg jo kjøpt en dusk som jeg skulle ha på en lue, og så hadde jeg kjøpt feil tråd, så jeg strikket annen lue, og så sparte dusken til at jeg får kjøpt ordentlig garn til den. Så jeg finner av en oppskrift som jeg kan bruke falkgarn til, og det freestyle garn til, og babyullen til. Så det skal jeg ta og finne litt i bøket og litt på nett. Så har jeg laget en pose med julekule, så jeg tenker at jeg kan bruke når jeg nærmer meg jul. Og så har jeg tatt vare på en sånn blå farge, rett og slett for å ha som merketråd, litt på arbeid og sånn. Jeg tenkte å bruke dette her til å lage et pannebånd til av den. Tenkte å bruke disse til lue. Jeg har tenkt å prøve på et pannebånd, men ikke helt sikker på det. Samme som med disse, de er litt sånn, litt usikker på. Så de går dit. Og så har jeg disse to her nå også, som jeg er litt usikker på, så det er på en måte den. Her har jeg masse sånn garn som man kan bruke til å tove med, så jeg tenker at jeg skal kanskje lage sitt underlag med alle forskjellige fargene. Strikkepinner og sånn beholder jeg. Dynene skal kastes. Og så har jeg satt av garn, så jeg kan bruke til å lage disse smukkeholderne, så det blir da at jeg bruker litt forskjellige rosa farger kanskje, litt den beige. Så jeg får se hva jeg setter sammen når jeg hekler der. Og det er egentlig det jeg har for øyeblikket. Ta vare på den oppskriften her. Og så har jeg også noen oppskrifter både jeg og mamma deler på. Så jeg tror det er det. Så da går disse vekk, og den går i søpla, for det er rett og slett bare noen par sånne trådnøste. Sånn bittelitt igjen, så ja. Det er da nå som jeg skal prøve å få plass til alt oppi den svarte boksen. Da har jeg fått alt nede i den her nå. Sånn blir det. Så da ligger jeg i hver sin pose. Så har jeg den her nå som hører til skapagensene som mamma driver og holder på å montere. Så er det fritidsgarnet. Og så har jeg det på det prosjektet jeg holdt med. Og det neste som jeg tenkte å starte på. Her er de lappene jeg skal ta vare på, så jeg tror jeg bare legger dem ned i sånn. Egentlig så trenger jeg ikke disse to, for det er eller, egentlig så trenger jeg disse to trenger jeg egentlig ikke. Disse to er da de som jeg har brukt til skapel garn mitt, og det er da føbel og alpaka silk. Så de tror jeg bare skal ta vare på for hvis jeg trenger det til monteringen nå. Dette her nå går i søpla. Det da nå går, jeg skal høre mamma om hun har noen prosjekter vi bruker det til, eller om hva vi skal eventuelt gjøre med det. Og så har jeg skrevet ned alt av hva jeg har der, for å da på en måte finne en oppskrift som passer til det. Da er strikke hobbyen min rydda, og det føles egentlig veldig mye lettende ut bare akkurat det. Så det var da det. Så da er det på tide å fortsette med ryddevloggen, og ja, som dere sikkert ser så har jeg vært og klippet meg. Jeg har vært og klippet og strippet meg i dag. Så ja,
Jeg har noe igjen som er sveisen. Ja. Men det jeg rett og slett tenkte var å fortsette å rydde. Nå har jeg ryddet litt litt. Det skal jeg si at jeg har gått gjennom litt og gjort det. Men jeg har fortsatt igjen mot en hovedhobby som jeg vil si. Det er da skrapbokingen min. Men jeg tenkte bare rett og slett å vise bare litt kjapt hva jeg har rydda så langt, og så tenkte jeg skal ta skrapbokingen, for det der jeg tror tida kommer til å gå, og det er kanskje det som er på en måte mest interessant, føler jeg, fordi det er rett og slett en hobby jeg ikke har lyst til å følge, eller jeg har liksom ikke holdt på med på hvertfall kanskje 1 til 2 år, så, eller jo 1 år, kanskje 1 år siden jeg gjorde det sist, og har rett og slett bare har jeg rett og slett da valgt å ikke fortsette med scrapbooking, så der er det en del ting som kommer til å gå. Jeg har bestemt meg for at jeg skal beholde kanskje det basic-et, men at mesteparten får gå, så jeg rett og slett bare skal sette i gang og vise dere hva jeg allerede har gått gjennom. Så her så har jeg da maleutstyr og litt sånn DIY, litt lim og litt sånn innpakningspapir. Litt grann scrapbooking, noen kort jeg ikke har brukt enda, og den boksen her med litt innpakningspapir, og så blir det noen som skal gå til DIY. Og her er det som jeg har valgt å ta ut så langt. Der har jeg fargelegging, penner som ikke funker, og tusjer og sånn. Tusjer jeg ikke bruker, og som jeg har like, nesten like farger. Så derfor går litt maling her som jeg kjøpte på salg. Jeg hadde egentlig planen å male frontene på disse her nå, men det har ikke fått gjort enda, og nå er den 2 år gammel, så ja, det tar sin tid. Og så har jeg en lineal her som jeg er litt usikker på, men jeg har i hvert fall fått gått gjennom det ene hobbyet mitt med å tegne litt sånn hus og litt innregning av rom. Jeg gikk jo på design på VG1, og da valgte jeg interiør, så jeg har lært litt om det, og har litt utstyr, så jeg gjør litt det på fritida. Så knirker jeg på bedre skuffa mi. Her har jeg fargelengstingene mine. Her har jeg skal ta det. Der har jeg fargeblyanter, og det trenger til å fargelegge. Så har jeg 3 fargelengsbøker, og en sånn kunststasjon, og en sånn til postkort. Og så har jeg det jeg trenger til å gjøre sånn håndskrift og sånn, litt sånn treningsark, tykt papir, til penner til å skrive på kort. Litt sånn farger og litt sånn. Den her bruker jeg egentlig, eller den kjulpakken jeg bruker på skolen. Så egentlig så går den til skolearbeid, mens litt er det jeg bruker til å tegne, eller å skrive. Så tenker jeg bare, her har det ikke vært ryddet siden, ja, siden eksamen. Men ja, så da er det i hvert fall det. Så nå er da det neste. Den boksen der, så er det noen tomme bokser her, så da skal jeg ikke rydde. Og så er det da det som står her. Så vi får egentlig bare sette i gang med å rydde gjennom dette her nå. Så da tenkte jeg at jeg skulle vise dere hvordan prosessen ligger an, og her er da det jeg har valgt å ta vare på. Jeg har innpakningsting og sånn, nok silkepapir og noen band som er ganske lange fra skrapbookingen min, så jeg tenkte jeg kunne bruke til å pakke inn. Så er det dette her noe som er hobby og DIY, da har jeg bok som sagt, den er foil, og så har jeg tatt vare på en sånn kvitmalingsgreier, og en boks med veldig fint glitter, som jeg hadde skrapbookingen min, så tenkte jeg kan bruke på sånn til- og fra-lapper, og så har jeg lim, og så har jeg noe
sånn papir. Nå har jeg valgt å være på disse, så skal jeg ta og legge det. Jeg skal forresten på der. Men jeg har tatt vare på noen ark, sånn at jeg kan lage noen basic-kort. Basic-kort med deg. Og så har jeg tatt... her er denne, for jeg tenkte å lage en sånn insert, eller sånn innsett i ringplanlengeren min, så jeg må få med hullmaskinen, så skal jeg få gjort det. Og så har jeg fått samlet alt av sånn egentlig scrapbooking opp i denne boksen her. Her skal også disse ligge, og her har jeg egentlig alt som jeg trenger for å lage til. Så tror jeg jeg skal ta og få lagt ditt oppi. Det går ikke, da blir det to. Og der har jeg også lokk som skal være på. Så blir det da dine som inneholder egentlig resten av scrapbookingen min. Eller det som jeg trenger for å lage deg en par kort. Og så har jeg resten av kortet, og så tok jeg innpassningspapiret i en pose, siden at jeg skal lage det inn på dette tekniske rommet, så jeg liker at det skal bli på en måte hva det blir av støvet. Ja. Så har vi litt her. Jeg har innsett at jeg kommer ikke til å bruke det kontaktpapiret. Kanskje jeg skal ta vare og tenke litt mer på det, for jeg har brukt noen ganger som bakgrunn på planlegging med meg i videoene, så kanskje jeg skal ta av. Kan se. Så her har vi egentlig det som jeg skal gi bort eller selge. Alt egentlig i denne boksen der skal selges, fordi det er verdisaker av på en måte scrapbooking, det er en sånn scrapbooking-maskin og sånn. Så det skal vi få prøvd å få solgt. Og så er liksom blomster, som jeg tydeligvis har en god samling på. Massevis av stempel, og så er det pennene mine som jeg fortsatt er litt usikker på hva jeg skal gjøre med. Og så er det boka, den har da noe til å lage sirkler med, for jeg kommer ikke til å bruke den, så da gidder ikke jeg å ta vare på den, for den gir meg null glede akkurat nå. Og så har jeg litt sånn ting som er hele pakka, som jeg har mulighet til å kanskje få prøvd å få solgt. Og så har jeg også noen sånne band som jeg skal se hva jeg får gjøre, men det skal i hvert fall på en måte ikke i søpla da. Så har jeg noen hele papir her, det har jeg også tenkt til å prøve å få solgt, siden at det funker jo helt fint, og jeg har gått gjennom og alle er fine. Skjærebrettet mitt trenger ikke lenger, for som sagt, jeg bruker saks og linjal når jeg trenger det. Og så har jeg det som skal kastes. Nå har jeg innsett at jeg kommer ikke til å bruke denne her nå, pluss at jeg åpnet den, og den var helt inntørket. Så den mergepagen og en del stempel som ikke funker lenger, pluss det som jeg ikke bruker. Og så er det pennene som jeg eller som er brukt opp, og så har jeg disse to malingene som jeg ikke vet egentlig ganske med en gang at jeg ikke kommer til å bruke, pluss at de har stått her i noen år, og da er de vel ikke så gode lenger. Og så er det liksom alt sånn utklipp, altså ikke hele ark, så det tror jeg bare skal hive, og så ja. Så det er egentlig situasjonen nå, så der ut av denne kategorien her, så ble det ganske lite egentlig igjen, men det var veldig deilig å få gått igjennom og få ut dette her nå, for jeg har tenkt på det så lenge nå. Det føles så godt. Så ja, nå er det litt sent på kvelden, så det er derfor jeg har med morgenkåpa, så jeg tenkte egentlig bare jeg skulle avslutte denne videoen her med denne kategorien her, og at den er ferdig utført, så jeg håper at du likte videoen. Om du gjorde det, husk å gi en tommel opp. Gjerne abonner på kanalen min om du ikke har gjort det enda, og så snakkes vi da i min neste video. Og så vil det komme en klipp, eller en ryddevlogg til, før det kommer den roomtouren, som er på en måte avslutningen på at jeg har fått gått igjennom og forrydda litt, så ja, det blir veldig deilig. Så da snakkes vi. Ha det!